uke, nye muligheter i Elmenytts julekalender. Jeg akkurat inne og sjekket på svaret for i går, altså luke 5, der vi spør om hva julenissen heter på svensk. Og det var mange som visste. Det var alle som har svaret som har visst det. Og det var hele 130 som har kommet med sitt svar. Og nå skal vi trekke. Vi trekket ut nummer 126. Nummer 126 har vunnet premien. Vi har selvfølgelig premia. Det er næringslivet i kommunen vår som har vært så gavmild i disse adventstider at de har sørget for premien vår. Premien i dag, det er et gaveabonnement fra Nordvestnytt. Og siden det er jul og greier, så smekker vi til med et hardt år. Et hardt års abonnement på Nordvestnytt. Har du abonnementet fra før, så er det selvfølgelig årets beste julegave. Det er et abonnement i Nordvestnytt. Et tips der til alle som har alt. Gi dem et abonnement på Nordvestnytt til jul. Da blir de glad. Så skal vi sjekke listen vår her. Nummer 126. Nummer 126, Arne Ivar Engvik. Arne Ivar Engvik, du har vunnet premien i Elmenytt sin julekalender. Ja, vi har en ny luke i dag. Vi åpner luke, kommer til luke 6. Ja, og der spør vi rett og slett, når er stiftinga til Nordvestnytt, altså når kom den første utgaven av Nordvestnytt ut? De som har aviser, de kan se øverst oppe, så står det årgang og greier og greier, og da finner de ut et alternativ å velge. Så spørsmålet i dag er altså, når ble lokalaviser Nordvestnytt stiftet? Lykke til med dagens oppgave!